Jeg kan ikke gjøre noe mer. Hvem du? Jeg kjenner ikke deg. Nei, hvem du med bra jente? Du var en ordentlig venn og driver rundt. Blitt et narkobrak og billig svin. Tror du har klasse med en dårlig vin og billig vin? Tenker jeg ikke om styrer aldri rundt og selger bak. Henger ut en bit på nappa. Mamma blir et nervebrak. Klokka fem så er det en første premieutdeling her. Det er dokumentar og action. Klokka seks så er det komedie og musikk. Og åpen klasse. Skummelt, actionfylt, masse morsomt og spennende. Vi bare måtte gi dem denne tredjeprisen. Fordi vi kunne bare trykke på play, og vi lo hele tiden. Så vinner av tredje pris er de som lagde filmen. Alle veier fører til Årvoll gård. Lokalt har funnet storstue der engasjerte nøkkelpersoner samles for å nyte kultur, samfunn og natur. Jeg vil takke Bjerke videregående skole som ga meg prosjekt på skolen en gang som jeg måtte gjøre ferdig i løpet av kort tid. Det gjorde jeg etter på Årvoll gård. Tenkte at ok, nå lager jeg det svart-hvit, jeg lager en filmavisen sin. Det ble det, og filmen ble laget, og den har 2000 kroner! Yeah! Så er det andre prisen. Som da får 4000 kroner. Bedømmelsen fra juryen var da at de er musikalske talenter, rett og slett. Den filmen vi så viser gruppa fra innsiden på en veldig charmerende og morsom måte. Og det er et fantastisk bidrag til kulturen i Bjerke bydel. Så det er Strømbud on Tour som vant den prisen. I'm not a one man, I will have one.
med sauer i veien, altså. Sauer. Er det mulig? Så er det neste sang her, den heter Billig Vin. Og det handler om at du har venner som du mister fordi alle vokser opp en gang. Håper noen kan kjenne seg igjen i teksten. Ok. Hør jeg. Ja. Ja. Ok. Ja, hvem er du? Hvem er du? Hei, jeg kjenner ikke deg igjen. Du, er du en bra gutt? Du var en onkel ven og går med spraybukser og bare fucker. Gi faen i skoen når du slenger rundt på røykpakker. Du var god i mye, du kunne kommet da du skippa ut. Nå er det damer som er interessant og holder på med ditt. Og du vet at jeg ser deg. Det verste er, jeg kan ikke gjøre noe mer. Ja, hvem er du? Jeg kjenner ikke deg igjen. Hvem er du, en bra jente? Du var en onkel ven og driver rundt. Blitt et narko, brak og billig svin. Tror du har klasse med en dårlig vin på billig vin? Tenker jeg ikke om, du har aldri rurt å stelle bak. Henger ut en vin på nappa, mamma blir et nærme bra. Tøy for å bli fått noe ditt, røyke grønt og stimme vin. Men verden som du går til lover, jeg er bare vin. Jeg tenker på deg, jeg må forstå deg. Så jævla synd at ingen her kan nå deg. Ja, hvem er du? Jeg kjenner ikke deg igjen. Hvem er du, en bra gutt? Du var en ordentlig venn. Jeg må forstå deg. Så jævla kjent at ingen her kan nå deg. Ja, hvem er du? Jeg kjenner ikke deg igjen. Hvem er du, en bra jente? Du var en ordentlig venn. Juns begrunnelse på den var at den var veldig gjennomtenkt og gjennomført. Det var veldig bra kvalitet på film. Og den var veldig kreativ. Så det var også uhyre profesjonell. Den var lagd veldig fint og humoristisk, og den var veldig informativ om en skoletur. Så førsteprisen går til en temareise i fred til Håkon! Hva gjør et hotellbesøk så følelsesladet at sladden må tas i bruk? Hvordan reagerer elever når de fire ganger på rad er nødt til å gjenoppleve grusomhetene i de tyske konsentrasjonsleirene? Og hvor mye av det husker de egentlig i etterkant? Jeg tok med meg videokamera. Mandagen begynte alvoret. Først med omvisning i Auschwitz 2 Birkenau, deretter i Auschwitz 1. Hvor litt uvirkelig å være her da. Har du lyst til å si noe? Jeg kan godt holde. Jeg er litt satt ut akkurat nå, men jeg må jo takke klasse 10C som jeg var med til Polen, og det ble en veldig bra tur. Er det noen herfra fra 10C? Nei. Der nede. Oscar, nede. Ja. Så vil jeg takke. Jeg er litt satt ut, jeg vet ikke hvem jeg skal takke egentlig. Jeg har gjort det meste selv, og jeg har fått veldig gode tilbakemeldinger. Og mange som har synes at det jeg har gjort er bra, og det er jeg veldig glad for, de tilbakemeldingene. Og da er jeg glad for å ha vunnet her. Look. If you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment that you captured, just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking, how? Everybody's choking now. The clock's run